For en åpning! Godt trent der, altså. Hjertelig velkommen skal du i hvert fall være hit til Tommys popshow. Et program som bare blir bedre og bedre. Takket være en kapellmester uten sidestykke og et fantastisk band. Jeg snakker så klart om Petter Anton and the Hot Stuff! Veldig bra. Du, vi må bygge opp et sånt forhold sånn som David Letterman og han. Du har begynt med briller og ja, sånn der. Yeah, very good. Shall we introduce the guest tonight? Yeah, let's do that. Yes, let's do that. Her kveldens deltakere! Enkelt. Vi presenterer med en gang. På lag A fra fantastiske gruppa D-San har vi Jonny og Simone! Eller han er jo fra Molde, så her sier vi Jonny Sjo, dere altså. Jonny. På lag B fra Rosenborg og landslag og bolgruppa og hele Europa. To fantastiske tidligere fotballspillere. Her er Mini og Brytte! På lag C, endelig har jeg fått besøk av dem. Jeg som er musical-fan. Her er to av de store stjernene, Lisa Stokke og Haldor Lindgren! Ja, det er stort å ha dere her. Dere er jo svære, og jeg har lyst til å gjøre det der sjøl en gang. Så det er jo veldig, veldig hyggelig. Hvor hadde du gjort det før, du? Nei, ikke de målestokkene dere opererer i. Det er mer sånn revy. Ja, i hvert fall hjertelig velkommen skal dere være, alle sammen. Brutter'n, om jeg får lov å kalle deg det, Kåre? Nei, det var bra. Skal jeg si Kåre? Nei, det var bra uansett. Du, jeg må jo være ærlig med deg. Det er jo for x antall år siden så var det veldig mange som visste veldig godt hvem du var. Med, hvor mange landskamper hadde du? 23.
23 landskamper. Mini, du hadde? 65. 65. Mine 23 er gode. Ikke alle dine 65 er gode. Ja, det var veldig bra. Men du, jeg har en liten overraskelse her, tror jeg. Fordi det var i hvert fall, Aldor, helt ukjent for meg i hvert fall, at den kroppen Mini har spilt håndball. Jeg vet ikke om du husker det, Mini, men det finnes et, eller fantes i alle fall, et håndballlag på Byåsen. Jeg bodde på i Trondheim i noen år, som het Astor. Husker du det? Der spilte jeg nemlig, så vi har spilt håndball sammen. Men jeg tror du var inne og hadde sånn gjesteopptreden et par ganger. Det er så bra, connection. Så vi har da faktisk spilt håndball sammen. Her er gjestene mine liksom spilt håndball sammen nå. Og det er jo ingen av dere som akkurat er kjente håndballspillere, så... Og Lisa, du bor jo i England. Ja, jeg spiller ikke håndball. Nei, men det stemmer at du har vært kjæresten til brutteren. Ja, mange år. Men så dere var sammen når du var i England? Akkurat. Og hvor kommer da dere inn i bildet her? Så? De var med, men det snakker vi. Vi så det hele på TV. Følger du med på fotball, Simon, eller er det? Fotball? Ja. Husker den der kampen hvor Norge vant over Brasil? Hva tid det var? Ja, hvilket år var det? Jeg pleier å si jeg holder med... Det husker jeg i hvert fall. 1998. 98. Dersken døtte Norge Brasil. Det var hyggelig. Det var en fin kveld. Jonny, fotballfan? Selvfølgelig. Hvilket lag da? Nei, hva tror du? Molde, selvfølgelig. Molde, ja? Ja, er de fortsatt i Elit... Ja, de er det, i Elitserien. Ja. Nei, ja, ja, ja. Er det noe av Molde er kjent for? Ja, altså, det var en hel haug. Moldias. Konge Bjørka. Ja. Jonny Sjo. Og Jonny Sjo. Ja, men det er... Men dere er jo fra samme sted i Tromsø. Ja. Tromsdalen. Ja. Veldig viktig side av brua. Absolutt. Ja. Der ved Isakskatedralen ligger. Korrekt. Og det er nesten sånn at alle de store stjernene som kommer fra Tromsø, de kommer fra Tromsdalen. De fleste. Bortsett fra Espen Lind og Kirsti Sparve. De kom fra feiltida, de kom fra øya, det snakker ikke om. Det er feil. Men hva skal jeg si her nå, at dere er sangere, dere er musikere, dere er fotballspillere. Er det noen som helst fellestrekk ved noen av de tingene her? Jeg vet jo at faren Frank Kåre, han er jo fra Tromsø. Så der har jeg følge sagt det. Vi må komme i gang med første oppgave. Og det er så klart vi skal til 80-tallet. Og vi skal antagelig spille en av de sangene som blir mest sunget av nordmenn når vi skal synge utenlandske sanger. Og kanskje den sangen hvor flest har danset og hatt kjærlighetssorg. Og til det så får vi hjelp av Lisa og Aldor. Vær så god! Where we belong.
veldig... Ja, det kan ikke, ikke sies for oftest, men det var knallbra. Takk. Det var også litt annerledes. Altså, jeg har jo vært noen gang på karaoke og hørt den sangen, men... All ære til deg, Halldor. Du gjør ting som ikke andre har gjort før deg. Det pleier med å si til meg også. Men i hvert fall, vi skal gå rett på spørsmålene relatert til sangen vi nettopp hørte. Dere skal få tre alternativer, svaralternativer til hver oppgave. Og det 10 poeng hvis dere svarer riktig. Kom igjen, Jonny. Dere klare? Ja, vi får prøve. Mm. Første spørsmål til lag A, Jonny og Simon. Hva het filmen fra 1982 som denne låten var hovedtema til? Offiser og en gentleman. Ja, det stemmer. Jeg tar ikke alternativene. Oh, sorry, det var så mye. Sorry, jeg bare beklager. Jeg er fullstendig i konkurransen nå. Jeg blir så... Derfor er jeg egentlig ikke pleier å være med på sånne ting, for jeg blir så utrolig sånn konkurranseinnstilt. Ja, men det er veldig bra, Simon, også når du svarer riktig, så virker det ikke dumt heller. Så. Vi skal gå raskt videre til lag ved Min og Brutteren. Hvilken sang er det Joe Cocker fremfører i filmen fra Woodstock-festivalen? Er det Delta Lady, Unchain My Heart, eller With a Little Help from My Friends? Kan vi nå få presisere om at vi er her ikke på grunn av vår musikalske bakgrunn? Vil dere ha flere alternativer, kanskje? Ja, har du det? Har du flere? Ja, men det hjelper ikke noe for en av de tre er riktig. Han er jo... Hvis vi tar det på... Han er jo jækla kjent for deg, Unchange My Heart. Ja, vi... Jeg tror det... Men hva var den siste du sa? With a little help from my friends. Kan ikke du, kan ikke du blunke litt med øynene? Litt med begge. Nei. Kan vi be den så vi kan? Ja. Hva blir svaret? Change my heart. Det er Woodstock, det. B. Beklager. Det er C. Vi svarer C. Altså, vi er lag B. B, lag B, svaret C. Sorry, jeg kan ikke gi dere riktig for deg. Siste spørsmål. I denne runden, siste spørsmål til lag C, Lisa og Halldor. Jennifer Warnes ga i 1987 ut et helt album med tolkninger av en kjent låtskrivers materiale. Hvem? Var det Bob Dylan, Leonard Cohen eller Hank Williams? Det vet ikke jeg. Visste dem med spørsmål. Kan ikke jeg få dem? Ja, vil du bytte da? Ja. Hva du sa? Hvem vil du ha alternativene lest opp? Bob Dylan, Leonard Cohen eller Hank Williams? Hank Williams, tror jeg. Jeg tror det er enten Bob Dylan eller Hank Williams. Ja, det tror jeg også. Jeg tror det er en av de tre. Men, jeg må nok be om et svar. Ja, det sier vi Hank Williams. Sorry, Leonard Cohen var det som var riktig. Jeg visste det. Sorry. Ja, du visste det. Det er lite dårlig gjort etter at Donald svarte feil. Ja, det var jo en knallstart på runden. Jeg må jo få lov å si det at hvis ikke de her to musikalske vennene våre her går til finalen, så bør de revurdere hele sin musikalske karriere hvis vi kommer foran dem. Det er det feigeste innspillet jeg har hørt. Hvis vi taper, så skal jeg begynne å spille fotball. Skal du det? Okay. Ja, men kan ikke dere ta det oppgjøret på kammerset etterpå? Jeg tror alle lag har like stor mulighet. Tror du det? Ja, nå ligger det for eksempel på delt siste plass. Det er jo andre plass. Men nå er jeg sikker på at når jeg går til neste oppgave nå, så er jeg sikker på at dere kommer til å vanke poeng på flere av dere. Vi skal til neste oppgave. Vi skal til Popmix, alle laga på scenen! Jeg må presisere at det her er ikke meg, altså. Det er teknikere. Altså. Jeg må presisere at teknikere tydeligvis trodde at du skulle prate med noe annet enn munn. Ja, men bare bøy dere ned, gutter. Det går ikke an å stille på den, så det er bare når dere... Popmix er jo en veldig enkel oppgave. Jeg skal nå lese opp noen setninger fra en sang. Når dere tror dere vet hvilken sang det er, løp frem til mikrofonen og syng. Er det forstått? Da starter vi med første oppgave. Once upon a time, I was falling in love. Now I'm only falling apart. There's nothing I can say. Total eclipse of the heart. You can say, total eclipse of the heart. Ja, ja, ja. Og de første poengene i denne oppgaven. Ja,
Og 10 poeng til oss? Nei, det var 10 poeng til lag A. Det var de som, vi er jo først frem, men vi må jo bøye oss ned også. Ja. Strengt tatt så er det vel ikke mye dere behøver å bøye dere. Men i hvert fall, 10 poeng til lag A også. Veldig bra. Total Eclipse of the Heart med, husker du hvem som sang? Bonnie Tyler. Ja, det er helt korrekt. Vi går raskt videre. Her kommer oppgave 2. Upside down. Upside down. Skal vi ta oss og skru den opp, eller? Jeg tror det går, altså. Det er litt mye der, kanskje? Er det bra der? Der, der, nå går det bra. Ikke skalle nå, da. Den fikk vi nå. Men det var helt korrekt, og jeg gir 10 poeng til lag C. Ja. Her er jo direkte skikanering av utkantstrøkene i Norge. Ok, da skal vi ta en sang som vi føler er litt mer i deres land, gutter. Så nå har dere en liten forsøk, se om dere klarer dette. Rosenborg sang, ja. Jeg er bjørnen Kolargol. Jeg er bjørnen Kolargol. Veldig imponert over lag A der sånn altså, som ikke kunne det. Derfor gir jeg 10 poeng til Mini og Brutton. Gratulerer! Da skal vi gå i gang med siste sangen i den oppgaven her sånn. We are the world! We are the world! Fantastisk at jeg gir 10 poeng til hvert av lagene. Tilbake på plass! Det var... Det er så bankers den sangen her. Jeg har blitt veldig overrasket hvis ingen ble med på den. Det er... We are the children! Nei, det fortjente dere poeng alle sammen. Ser dere? Nå snakker vi. Nå har vi plutselig begynt å få poeng i flere av oss her sånn. Men vi er enda på delt siste plass. Ja, delt annen plass er dere på faktisk. For det er nemlig sånn at stillingen er nå at lag C, dere har 20 poeng. Lag B, dere har 20 poeng. Men i ledelsen, fremdeles, lag A, Jonny og Simone med 30! Og en tradisjon som er i ferd med innføret i Thomas Popshow, så spør vi en kjendis om favorittlåten hans, topp 3. Og i dag er det faktisk Mini som har levert sin liste. Så jeg tenkte jeg skulle lese opp hvilke 3 favorittlåter han har. Etter at vi er tilbake, for vi er dessverre nødt til å gå til pause nå, men vi ses om bittesmå musesekunder. Ha det bra! Hjertelig velkommen tilbake. Du ser så klart på Tommys Popshow, og her har vi akkurat hatt en enorm danseseanse. Skal du ha, brutteren? Det svingte hoft der inne. Først kommer jeg i gang, så. Men jeg lovte å lese opp topp 3 favorittlåtene til Mini, som han har gitt oss her før vi startet i dag. Før vi gikk til pause, og her kommer de. Det er nemlig sånn at på tredjeplass, fordi du er Jahn Teigen-fan, du bytta navn fra Jahn til Jahn.
Jeg bytta fra Jan til Jan. Ja, stemmer. Fordi du digga Jahn Teigen. Ja. Satt hull i øret og alt mulig. Hundestyr. Nei, litt tøffere enn Jahn Teigen, egentlig. For at han, på offentlige papirer så har han Jan fortsatt uten H. Mens jeg har fått det offisielt inn, så jeg heter Jan med H. Det er flaks han ikke digga Wenche Myhre, da. Men i hvert fall Wenche Ivar er ikke like fint. På tredjeplass på lista til Minis er det da Klovn uten scene med Jahn Teigen. På andreplass er det She's So High med Kurt Nilsen. Og på førsteplass, det store sjokket, Av og til er én millimeter nok med Anne Grete Preus! Veldig bra! Den skal du ha. Sjølironi er alltid viktig. Det vet du, Tommy. Ja. Tommy. Det er bedre å være liten og kjapp enn stor og slapp. Ja. Så er det jeg som er stor og kjapp. Det er jo også et alternativ. Du, Lisa, jeg kunne så klart tenkt meg å være i dem sko, spille på landslaget fotball. Jeg kunne jo tenkt meg å være i et populært band. Men allikevel hovedrolle på en gigamusical. Mamma Mia i London. Ja. Hvordan var det? Det var en virvelvind av opplevelser. Det var helt fantastisk. Og der sitter også Bjørn og Benny på premieren og Jeg er litt spent på hvor det går med denne skjeen for Norge. Det er. Men du, var du nervøs da? Jeg tror det var en sånn ut-av-kroppen-opplevelse hvor at jeg bare glemte at alle satt der. Jeg husker hva? Jeg har hatt en sånn ut-av-kroppen-opplevelse, jeg òg. Jeg husker ingenting etterpå. Det har du sikkert òg opplevd. Norske musicals Vi må være ydmyke der, alle som har opplevd det. Det er jo utrolig. En utrolig prestasjon. Og det var din første jobb, var det ikke det? Din første profesjonelle jobb. Så det er jo helt, helt sykt. Det er sånn, hva jeg skal gjøre i morgen? Kanskje jeg skal være med Mamma Mia? Det er helt rått. Ja. Gratulerer i hvert fall. Og det er deilig at du er norsk. Takk. Jeg vet at dere sitter der hjemme og klorer dere fast i sofaen og lurer på om vi holder løftet vårt. For vi har jo lovet at vi skal ut på veien hver uke for å finne nye talenter. Og det har vi så klart vært denne uken også. Sånn så det ut når vi var i Porsgrunn. Cause I'm strong enough to live without you. Strong enough with heart crying, crying long enough to tear me out. You just leave it all out to me. I saw you want it so damn bad. Sånn tvilsom. Jeg ble ikke forelska, men veldig sjarmert av hun Lollipop-jenta. Ja, helt... Jeg likte veldig godt de der med store Det var ikke plomme, det var flamme. Det var flamme. Flam. Store flamme. Store plomme. Du må ikke glemme han gutten som satt på scenen. Han gjorde en viktig jobb. Ja. Han i stolen. Han var kjempebra. Men det er jo sånn da, at vi reiser ikke rundt bare pga. moro. Vi er jo der ute for å finne tak i folk som
gjør noe spesielt som gjør at vi har lyst til å ha dem med i programmet. Og hun, som jeg nå skal presentere, hun gjorde noe så sinnssykt spesielt som å ha noe av den flotteste stemmen jeg noen gang har hørt. Hun er fra Vennesla, og hun heter Renate Larsen! Ja, Renate, hvordan føles det? Helt topp. Helt bra. Du er ikke nervøs og sånne ting nå? Ja, litt. Du, jeg kan fortelle deg en ting. Jeg vet jeg er programleder og skal være objektiv og sånne ting, men du slo meg rett ned med den stemmen din når vi var i Porsgrunn. Hvor gammel er du egentlig? 22. Og hvor lenge har du sunget? Siden jeg var sånn. I 21 og et halvt år. Ja. Nei, holdt på en stund, ja. Ja, det hørte jeg. Og det vil jeg gjerne at resten skal høre. Hvilken sang er det vi skal få høre deg synge? I have nothing. Gi en skikkelig applaus, Renate Larsen! Dere har sittet lenge nok, og hvis dere klarer å reise dere, så skal vi i gang med neste oppgave. Vi skal til Popsport, første lag på scenen! Yes, det her er en veldig enkel oppgave å forklare. Det kommer opp en billedartist der. Du skal synge helst. Du får også lov å mime, okay. Så hun klarer å gjette hvilken artist det er bildet av. Jonny, det her er viktig. Ja, og du har ikke lov å snu deg.
Okay, du har ikke lov å snu deg og se på bildet. Altså. Klarer du å løpe med? Ja, det går bra. Gjør det. Skal vi starte? Dere har totalt 60 sekunder. Om å klare flest mulig. 10 poeng for hver. Og vi starter klokka nå! Tell me where you go. Silje Legaard. Riktig! Veldig bra. Backcheck, do it again. Stille deg. Ja, det helt riktig. Imponerende, det hadde ikke jeg klart. Kjøttpudding. Meatloaf. Au, det var en utvil. She works hard for the money, so hard for it, honey. Donna Summer. Yes. Yes. Ikke vinter der, altså. That don't impresses me much. Shania Twain. Yes. Jeg tror Shania Twain, du sa. Ja. The luckiest and love. Prince? Ja, riktig. Nei, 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 det får du ikke. Nei, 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 bytt plass, bytt plass. Raga Rocker spørte noe mime. Halleluja, halleluja, halleluja. De er gode! Om å gjøre å hente frem oldboysbeina og springe noen gølinger. Dere får stå oppgaver enn jeg med. Jeg synes den var litt god. Vent da, vi kan være litt greie, men det går litt. Så. Sånn. Takk. Da starter vi klokka nå! The soldiers can entertain... Stay stolt! Ja, ikke! Let me entertain yourself! Tommy Stein. Sing me a song, the last one in my life. Richard! Ja! Ja. Veldig bra, gutta. Jeg vil bare trøndre av, da. Englishman... Kunne jeg vært syk, jeg pleier. Englishman in New York. Sting! Ja, riktig bra, min det! Masse penger til etternavn. Kontanter! Kontanter! Johnny Cash! Ja, og det er så! Skallan Eger, Blues in my religion. Kunne jeg vært sponsor til Rosenborg, men det var ikke en bokstav. R.E.M. Ja! Det er Rema. Det var like her nå! Det er det! Det var like det, ja. Ja, den får du det. Veldig, veldig bra, gutta. 7 riktig, faktisk. Vil du forstå oppgaven? Ok. Er du klar, Lisa? Ja. Jeg er spent nå. Au! Vi starter klokka nå! Oh! Stay alive, stay alive! Bitches! Ja, riktig! There's a hero coming on. Mariah Carey! Ja! Stop in the name of love! Supremes! Ja, riktig! Veldig bra! Mil etter mil etter mil! Jeg tenker! Gud! You can't get you out of my head, boy. Jeg kan ikke min ord! Ja, riktig! Veldig bra! Soul provider. Soul provider, ja. Vet jeg! Skip it! Skip it! Nei, det var ikke han og Michael Bolton. Kom igjen! Det er jeg som bestemmer det. Kom igjen! Kom igjen! Turbo! Turbo-legger! Ja! Dritbra! Kom igjen! Madonna! Just like a prayer! Just like a prayer! Madonna! Ja, dessverre, den rakter ikke. Dere fikk ikke det, fikk ikke det. Beklager, dere fikk så mye hjelp om Turbo-legger. Det var veldig bra levert alle sammen. Og da er jo stillingen sånn at dere har gjort det så bra at dere ligger på siste plass nå. Dere har 80 poeng til lag C. Og så er gutta boys, dere har rykket opp til 90 poeng til lag B. Men lag A har 90 de også! Ja!
Og nå begynner alvoret. For alvor. Nå snurper sekken igjen. Cup er cup, og ballen er rund. Vi skal i gang med den siste oppgaven før finalen. Og vi skal etter hvert få høre en sang. Og etter den sangen så får hvert lag et spørsmål. Som hvis dere svarer riktig får 25 poeng. Og jeg ber dere nå skjerpe sansene, lukke opp øra og følge godt med. For det er kun to lag som går til finalen. Og ett lag, ja, jeg vil ikke kalle det akkurat tapelaget, men de blir sittende igjen alene i sofaen. Så da skal vi gå løs på en sang, og det er da en gang sånn da, at vi i Tommy's Pop Show av og til er utrolig privilegierte, får besøk av store internasjonale band. Et av de er her og skal synge for oss. De sitter i sofaen, vi skal få hele gruppa D-Sound på scenen! Utrolig deilig altså, å høre den. Det er tempo og Simone.
Den stemmen din kler av de fleste mannfolka, for å si det mildt. Tusen takk. Og nå endelig fullt lag, holdt jeg på å si. Nå jo Kim kommet på plass også. Hjertelig nå har vi hjernen, endelig. Her har vi hjernen i bandet. Men vi har ikke noe mikrofon til deg, rett og slett. Fordi vi vet jo at du fra Trøndelag også, og det har vi nok av i programmet fra før. Men ok, vi skal stille spørsmål til sangen dere nettopp hørte. Og derfor så har vi funnet fram til sanger med ordet friend i seg. Og det da den enorme sammenhengen mellom den sangen vi nettopp hørte og spørsmålene våre. Det 25 poeng her. Og det veldig likt. Det kun 10 poeng som skiller dere. Så den som ikke svarer riktig sånn, blir antageligvis ikke med i finalen. Vi starter med lag A, nå som Kim i sofaen. Hvilken mannlig vokalist var med på Dionne Warwicks hit That's What Friends Are For? Var det Paul McCartney, Lionel Richie eller Elton John? Paul McCartney, Lionel Richie eller hvem? Elton John. Keep shining, keep smiling. No, Gud, så pinlig. Elton John. Okay. Hva svarer dere? Elton John. Det helt korrekt. Salut! Når vi tre, så skal dere få et mye, mye enklere spørsmål. Ja. Neste spørsmål til lag B. Mini og brutteren. Joey, friends. Hvilket norsk artistpar hadde en hit med Friendly? Var det Sigvart Laksland og Caroline Kryger? Jahn Teigen og Anita Skorgan? Eller Jahn Eggum og Kaja Huse? Jeg tror det at ene gangen de sang den her, så sang de i Operahuset i Oslo, så spratt han opp på pianoet i smoking og sto og sang de siste strofene på der. Og det ligner jo ikke Jahn Eggum å gjøre det. Nei, han ville ikke ha kommet seg opp. Men så jeg ville ha satsa knallhardt på Jahn Teigen og Anita Skorgan. Det helt korrekt. Og da blir det jo veldig spennende. Svarer dere galt nå, så dere ikke med i finalen. Det dere heller ikke hvis dere svarer riktig. Carole King skrev You Got a Friend, men hvem hadde den største hitversjonen av sangen? Var det Cat Stevens, James Taylor eller Willie Nelson? Du vet hvilken sang det er? Ja, ja. You just call out my name. Men jeg trodde det var hun selv som hadde den største hit. Ja, men hvem hadde den største hitversjonen av den? Han var ganske mye sammen. Mm. Cat Stevens, James Taylor eller Willie Nelson? James Taylor! Ja, det helt korrekt! Veldig bra! Men det betyr dessverre for dere allikevel at lag A og B i finale! Ok, da går jeg løs på finalen. Det veldig enkelt. Det kommer opp en tenkt familie på tavla her sånn. En såkalt popfamilie. De ikke i slekt med hverandre, men aldersmessig så kunne de vært i familie. Jeg starter med å lese stikkord, og når dere tror dere vet hvem jeg snakker om, så skrik ut svaret. Dere får ikke noe minus her, så det mye bedre å bare pøse ut det dere tror. Totalt så har jeg 60 sekunder på hele oppgaven, og jeg stopper klokka hvis dere roper ut riktig. Er det forstått? Yes, sir. Jeg kan også legge til at poengsummene øker etter hvert i oppgavene. Da starter vi med datteren. Start klokken nå! Hun født i London 6. august 1972. Hun jobbet i TV før hun ble med i gruppen, hvis opprinnelig navn var Touch. Debut-soloalbumet hennes nådde fjerdeplass på engelske hitlisten i 1999. Hun var et fremtredende medlem av en kjent jentegruppe, men forlot dem for å gå solo i 1998. Ja, hvem var det? Hun hadde en hit med... Stopp klokka! Hva sa du? Gary Halliwell. Ja, det helt korrekt! Det var det jeg synes jeg hørte. Og brukte litt lengre tid enn vanlig sånn, men det var fremdeles 38 sekunder igjen. Og 10 poeng allerede til Mini og brutteren. Ingen overraskelse. Nei. Men det lett å ta dem igjen her sånn, for svarte riktig på sønnen som vi nå skal gå løs på, så det 20 poeng, og dere allerede da i ledelsen. Bare gjør litt kjapt. Vi starter med sønnen. Start klokka nå.
Hans fulle mellomnavn er Patrick John. Bandet hans ble først kjent og hadde en gjestopptreden i YouTubes video The Swedish Thing. Foruten han selv bestod bandet av Stephen Gately, Keith Duffy, Shane Lynch og... Oh my god! De ga ut 4 album som samtidig debuterte... Hva heter han? Som samtidig debuterte på førsteplass i britisk hit... Stopp klokka, det er helt korrekt! Og nye 20 poeng til dere! Og der måtte vi 30%... 30 poeng til ledelse. Men alt kan... Jeg hører ikke på den type musikk. Nei, men alt kan snu seg nå. For svarer dere riktig nå når vi går løs på mammaen. Så er det 50 poeng der sånn, og stillingen har jevnet seg ut. Er autografen okay. Der, Ronny Kitt? Og totalt så har vi 22 sekunder igjen. Nå drøyer vi bare TV. Ja. Vi starter klokka nå! Hun var en del av en duo som først kalte seg The Catch. Hun samarbeidet med Whitney Houston på låta Step Sonja by Step. Hennes album Medusa var en samtidig tolkning av hennes andre sanger. Hun sang duett med Al Green i Put a Little Love in Your Heart fra filmen Scrooge. Men mest kjent for sin mangeårige samarbeid med gitaristen og låtskriveren Dave Stewart i duoen Eurythmics. Ja, stopp klokka! Det er helt riktig! Det er Annie Lennox! Og da begynner det å jevne seg ut der sånn. Nå har dere 50 poeng, dere er 30, men det er fortsatt mulighet til å vinne, gutter. For hvis dere klarer siste oppgaven, så er det 100 poeng. Vi har 4 sekunder igjen bare. Så da skal jeg starte... Jeg skal starte helt nederst da. Start klokka nå. Han var på 78-tallet medlem i en kjent trio hvis andre medlemmer var Steve Copeland. De heter Flyt. Det er helt riktig, Kim. Du skriker inn fra siden. Det spiller ingen rolle på poengsummet, men... Det var til oss! Han skrek til oss! Ja, men tiden var ute. Så vinnerne er Simone og Jonny Sjofradisa! Ja, da klarte vi til slutt å kåre vinnere i dag også. Alle skal opp på scenen og få blomster. Radio. Og vi ses om under en uke, og jeg sier som dem i Zoom. Hasta la vista y para siempre, amigos. Adiós! Vazelina Bilopphøggers duoen Viggo Sandvik og Eldar Vågan er blant gjestene i Tommys popshow neste mandag. Klokken 21.45 i kveld fortsetter den populære danske dramaserien Forsvar her på TV2. En av de kvinnelige advokatene, Marlene Borch, står overfor et etisk dilemma når hun må forsvare en som står tiltalt for å ha voldtatt sin egen kone. I Forsvar altså, klokken 21.45. Aller først, nyheter.